God morgen! Jeg sitter nå i bilen utenfor jobben og er klar til å jobbe litt. Klokka er 6:55. Unnskyld. Jeg skal da til Pia og spise frokost etterpå, så det gleder jeg meg til. Så da ses vi etter jobb. God morgen fra meg! Hello! Det var fint. Ja, når denne kjøpte på Sissi når vi var i Oslo. Når vi bodde oss i leiligheten til pappa, vet du, når vi var på Strømmen. Så kjøpte jeg den jakka her, og nå fant jeg ut at nå er det litt sånn vær til å gå ut med i hvert fall tynn jakke. Og det her er en tynn jakke. Ja, det er 13 grader bare. Det er litt sånn der, litt uvant, fordi at det er ikke helt meg, men å gå med liksom det mønstret. Ja. Så jeg føler meg veldig sånn synlig, men det får gå. Det er en veldig fin jakke, det er jo en grunn til at jeg kjøpte den, det er bare at jeg må bli litt vant til det. Ja. I helgen, folkens, så blir det masse Guro og Pia i vloggene sammen. Yes, da skal jeg bo hos Guro, for Petter er borte. Og da skal jeg bo hos Guro, og så skal vi også få filmet litt. På søndagen blir det en litt sånn filmedag hjemme hos meg. Der vi skal få noe, det kan, jo vi har egentlig sagt at vi skal, for vi, i helgen så skal vi filme årets første Vlogmas video. Åh, nå har vi kommet hit. Ikke sant? Har ingen tenkt på det. Men vi må begynne, altså vi sier det hvert år, og i fjor så var vi flinke, i fjor så begynte vi tidlig. Året før det så fikk vi ikke begynt så tidlig, og da var jeg så stressa når desember kom at det ble litt sånn. 1. desember i år er jo på en lørdag. Ja. Så da blir det jo faktisk hovedvideo lørdag og søndag også, sånn som det alltid blir i desember. Så det er mange videoer som skal filmes. Den lørdagen har jo jeg, det er jobbelørdagen vår, men det er jo da jeg har julebord med jobben. Ja. Så. Men vi må også, fordi at det, når var det det, det var en eller annen søndag som jeg sa til deg, å dit må vi. Dit må vi. Ja, det var et eller annet, men jeg husker plutselig ikke om det var noe julemarked, eller om det var noe annet markedgreier, for jeg har på følelsen at det var 6. oktober. At jeg tagget deg i et eller annet på Facebook, vet du. Ja, ja. Hva var det for noe da? Men jeg har på følelsen at det var i oktober, at det ikke var, at ikke det var julemarked, men at det var. Nei, det var det markedet som er ute på Karlsberg? Ikke Karlsberg, men Karlberg. Karlberg heter det. Karlsberg under. Ja. Karlberg. Men ja, for det var 6. oktober, var det ikke det? Jo, og det var der vi var i fjor vel, med mamma. Ja, men da var ja, for da var vi på julemarked. Var det julemarked? Det, ja, men da må vi jo, vi må høre med mamma. Nei, for mamma er på hyttetur hun den helgen. Eller er det nå til helgen mamma skal på hyttetur? Jeg vet ikke. Jeg lurer på om mamma er på hyttetur den helgen, men da må vi ta oss og dra dit den søndagen. Ja. For det hadde jo vært, jeg elsker jo sånn markedsgreier. Ja. Og så må vi se om vi får dratt på noe julemarked også. Vi må bare finne ut. Det er jo lettere nå som vi har samme frilør da. Ja, men som regel så er jo det også på søndagene. Ja. Altså jeg har veldig lyst til å dra til Halden i januar, for det fikk jeg ikke vært på i fjor, så vidt jeg husker. Nei, men der pleier det å være både lørdag og søndag der. Jeg tror det. Ok. Ja, for Petter også hadde jo veldig lyst til å dra dit. Ja. Jeg var jo der sammen med Mari, det var også for 2 år siden, tror jeg. Ja, for det var det året jeg ikke klarte å være med. Ja. Så vi må finne ut hvor det, for jeg vet det at Ekeby går også, han skal over, vurderer jo også, eller vurderte i hvert fall, om de skulle ha julemarked. Hva er Ekeby for noe? Det er der som frisøren vår har tatt over for det bryllupsgreiene, vet du. Ja, de vurderte, men jeg vet ikke om de har fastsatt at det skal være noe, men hvis det er det, så vil jeg også prøve å dra dit. Ja. Men vi må finne ut hvor det skal være julemarked, og så må vi få dratt på en del julemarked. Det skal sikkert være noe ute på Rødgård også. Ja. Det pleier å være det. Der var jeg i fjor, tror jeg. Og der pleier, ja, det å være det at hvis det, det pleier å være både lørdag og søndag. Ja. Så hvis dere vet om noen fine julemarkeder i Østfold-området, så får dere si ifra. Han har vært og kjøpt fuglefrø som beste her. Nå måtte den ut og maste fuglen med en gang. Da er jeg hjemme fra og har vært ute med bestefar. Og vi fikk gjort det vi skulle. Vi var både på plantasjen og
på Europris og fikk tak i fuglefrø. Jeg tror vi kjøpte, skal vi se, 8, 10, 15 og en halv kilo tror jeg han endte opp med å kjøpe. Så det bør holde noen dager. På Europris hadde han bare sånn 2,5 kilos poser, så vi kjøpte tre av dem. Men det mente beste var bare å komme til å holde ut i uka, så han ville ha litt mer. Så da dro vi på plantasjen, og der hadde de 8 kilos sekker. Så det var bedre. Så nå har jeg nettopp tatt opp det vi skal ha til middag i kveld. Vi skal ha crispy vegan schnitzel. De her har vi spist en gang før sammen med mamma. De er veldig gode. Så da tar jeg det. Så det kan faktisk virke som det her blir en kjøttfri dag, for jeg har ikke spist noe kjøtt enda i dag. Og ikke blir det til middag heller, så da blir det det. Ta denne først. Vi har gått ut for å høste inn resten av spagettiskorsen vi har høstet, så vi bare legger det opp i posen vår her. Mange har vi. Å herregud, vi har mange. Ja. For det er en der, og så... Vi kommer ikke til å spise noe annet enn spagetti gresskar i flere dager nå. Forrige kål på torsdag er... Det ble fire store spagetti squash, eller spagetti gresskar. Vi har også tre stykker som ikke er helt modne ordentlig, fordi at de har ikke fått nok sol, så vi tenkte vi bare skulle la ligge ute på verandaen og se om de blir mer gule. Her har vi da vegansk schnitzel med rødkål og potetstappe. Tusen takk. Jeg er tilbake hos Pia for å ha vært og hente henne på jobb. Vi skulle egentlig filme i morgen fordi Pia skulle jobbe tidlig i morgen, men så har det blitt litt forandringer så Pia skulle jobbe sent. Så derfor skal vi ta og filme et par videoer nå, og så et par videoer før hun begynner på jobb i morgen. Men, sånn er det. Planene forandrer seg, så vi får bare gjøre det beste ut av det. Så det er ikke noe problem. Vi har planlagt hvilke videoer vi skal filme og sånn, så det er ikke noe problem. Og klokka er bare 20:15, og det er jo ingen av oss som hadde lagt seg på et par timer enda, eller uansett. Pia og jeg har den siste tida fått så utrolig mange meldinger og Snapchat og sånn fra dere, hvor dere spør om vi kan hilse til folk hvor ikke det har noe med bursdager å gjøre. Og jeg tenkte bare vi skulle nevne det her, sånn på en måte, fordi at jeg og Pia har ikke mulighet dessverre til å hilse. Vi gjør det gjerne når de har bursdag, men vi har ikke mulighet til å hilse til alt mulig annet, fordi at gjør vi det for en, så må vi nesten gjøre det for alle. Og da tror jeg faktisk det hadde blitt veldig mye, og det hadde omtrent noen dager bare blitt hilsninger på en måte. Vi gjorde det jo før, og så til slutt så måtte vi bare si stopp, fordi det ble for mye. Mm. Og det var da vi på en måte begynte med dette bursdagsgreiene, og vi hilser gjerne til folk som har bursdag. Bare husk, hvis dere skal ha en bursdag, så prøv å ikke gi oss beskjed for lang tid i forveien. For, det kan fort gå i hjemmeboka, og det ja, beklager og, vi. Og hvis dere gjør det, så det er helt greit, men da prøv også å huske på å minne oss på det. Vi gjør alt vi kan for ikke å glemme det, men det er bare, vi får så mye meldinger på Snapchat og på Instagram, at det er veldig vanskelig innimellom å huske at, åja, vi fikk jo en for en måneds tid siden. Kanskje til og med liksom bare dagen før. Pleier å hjelpe, men ja. Vi gjør så godt vi kan å huske det, men det er, hvis det blir for lang tid i forveien, så blir det litt vanskelig. Og vi sier absolutt ikke nei til andre hilsener for å være slemme, men det er bare at det blir litt mye, så vi må ha på en måte begrenset det ned til bursdagene. Så vi beklager det til alle de som, og vi forklarer det til de som sender oss meldinger om det også. Det er ikke bare det at vi ikke svarer, men vi tenkte vi skulle si det her en gang til også, bare sånn for å ha forklart oss. Fordi, altså... Vi føler oss jo litt slemme når ikke vi hilser til folk som dere gjerne skal hilse til og sånn. Men det er bare at... Vi må dessverre begrense det litt grann. Lunsjen til Petter i morgen er en pizzarull, italiensk pølse, cherrytomater, babybubbleost, druer. Og så hadde han fortsatt en fruktstange igjen som han får med i morgen. Og han spiste heller ikke Good & Go Barn, så da får han med den også til frokosten. Det var veldig deilig at vi fikk filmet noen av videoene vi måtte filme når jeg var ferdig på jobb i dag. For
det var to av dem som vi, trenger til den uka her, så det var derfor vi på en måte liksom måtte få filmet det på en eller annen dag. Og det at vi fikk filmet det i dag gjør at jeg har litt mer tid på meg for å få redigert dem, og det er også litt deilig nå som jeg skal jobbe sent de to neste dagene. Men jeg sier natta nå, for jeg skal prøve å gå og legge meg litt tidlig, for jeg fikk ikke sove så mye i natt, og klokka har blitt 10:55 alt. Så vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Mua. Da er det på tide å si natta. Jeg skal få begynt å redigere vloggen. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.